Ja, da går vi videre til neste sak. Det sak nummer 214-20, Ernst & Young mot Nettavisen. Og vi kan høre forslaget til innstilling. Ja, da leses det. Forslaget til uttalelse, mener jeg. Nettavisen publiserte i oktober 2020 en artikkel der det ble rettet kritikk mot en rapport fra Ernst & Young. Revisjonsselskapet hadde undersøkt stiftelsen Født Fris bruk av offentlige tildelte midler. I omtalen ble det spesielt pekt på en av Ernst & Youngs granskere som tidligere jobbet i politiet. I artikkelens titel heter Født Fri etterforsker tidligere kritisert for justismord. Klager Ernst & Young Oslo. Det klages med samtykke fra omtalte etterforsker. Slik klager ser det, innebærer artikkelen et karakterdrap på deres kollega. Klager mener kollegaen ble hengt ut for en prosessfeil begått av politiet og påtalemyndighetene for 20 år siden. En feil som politiet aktivt benyttet til å utvikle sine etterforskere i ettertid. Klager påpeker at deres kollega var en del av arbeidsgruppen som utviklet den avhørsmetodikken som norsk politi i dag benytter, noe som ikke kommer frem i artikkelen. Etter klagers mening Nettavisens vinkling irrelevant og omtalen tendensiøs i det den gir et uriktig inntrykk. Det innvendes også at Nettavisen ikke ga tilstrekkelig mulighet for samtidig imøtegåelse. Det ble aldri opplyst at artikkelen skulle omtale en navngitt Ernst & Young ansatt og en 20 år gammel politisak. Nettavisen avviser brudd på god presseskikk. Avisen kan ikke se at klager har påvist noen faktiske feil, men opplyser at den ikke var kjent med at den tidligere politietterforskeren deltok i arbeidet med å forbedre politiets avhørsmetoder. Slik Nettavisen ser det, omtalen relevant og saklig. Nettavisen mener de ansvarlige for Ernst & Young-rapporten må stå ansvarlig for sitt arbeid i offentligheten. Etter avisens mening det også gitt mulighet både for samtidig imøtegåelse og for å rette påståtte feil. Nettavisen opplever at de omtalte har vært avvisende og ikke ønsket å medvirke. Pressens faglige utvalg konstaterer at Nettavisen tok kontakt med de omtalte før publisering og orienterte om at det ville publiseres kritikk mot Ernst & Young-rapporten. Klager må akseptere at pressen retter et kritisk søkelys på arbeidet som ligger til grunn for en offentlig rapport, men utvalget mener det grunn til å stille spørsmål ved måten Nettavisen har gjort dette på. PFU kan ikke se at Nettavisen har godt gjort at omtalte Ernst & Young-gransker på en tydelig måte ble forelagt at saken også ville omtale ham og den tidligere politisaken. Slik utvalget ser det, vinklingen på ham og koblingen til det tidligere justismordet så rammende at avisen skulle gjort mer for å forsikre seg om at han forstod hva slags kritikk som ville komme, jamfør 414 i Vær-varsom-plakaten om samtidig møtegåelse. Videre mener utvalget at i fremstillingen noe utydelig hvorfor den eldre saken relevant å trekke inn, og utvalget minner på generelt grunnlag om at mediene skal vektlegge både saklighet og omtanke i innhold og presentasjon, jamfør Vær-varsom-plakatens 4.1. Ut fra det som har forelagt PFU det imidlertid mer problematisk at Nettavisen tilsynelatende ikke har gjort nok for å sikre en mest mulig korrekt fremstilling, jamfør Vær-varsom-plakatens 3.2. PFU merker seg at Nettavisen også innrømmer at den ikke kjente til at Ernst & Young-granskeren bidro til å utvikle politiets avhørsmetoder. Slik utvalget ser det, var det noe som burde kommet frem. Det kunne utvidet perspektivet på den tidligere saken og omtaltes kompetanse. Som utvalget har påpekt tidligere, kontakt med angrepet part ikke bare viktig for å sikre at vedkommende får ta samtidig til motmelde, jamfør Vær-varsom-plakatens 4.14. Kontakt også relevant for å kontrollere opplysninger før publisering, jamfør Vær-varsom-plakatens 3.2. Journalistikk handler om utvelgelse, og mediene kan aldri fortelle alt. Det imidlertid sentralt at mediene ikke bare omtaler opplysninger som underbygger egen vinkling, men også det som kan tale mot. Selv om enkeltdeler ikke nødvendigvis feil, vil noen ganger utelatelser og fravær av informasjon likevel kunne bidra til ubalanse og et uriktig helhetsinntrykk. Etter utvalgets mening har det skjedd her. For øvrig merker PFU seg at klager henviste Nettavisen til annen omtalt part for korrekt informasjon, og at han påpekte feil og mangler i et oppfølgende innlegg i Nettavisen. I innlegget ble det lenket til den tidligere artikkelen, og innlegget bidro slik med å balansere og korrigere bildet som var tegnet gjennom Nettavisens egen publisering. Det veier likevel ikke opp for manglene i Nettavisens egen journalistikk. Nettavisen har brutt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14 i Vær-varsom-plakaten.
Tack så du har Trude. Då öppnar vi för diskussion om denna saken. Vem vill börja? Ellen. Vill, jag kan gå och starta jag. Vi ska ju igång här. Ja, det är en sak innanför samma komplex detta. Det har varit bedrivet mycket journalistik från saken fortlöpande över tid och nog en gång så ska vi förhålla oss till det som ligger i den påklaga artikeln på publiceringstidspunktet. Jag syns det är jätteviktigt att understreka i såna saker som går över så pass mycket tid som omfattar många. Först syns det är viktigt att si något om detta som gäller att klager på vegne av den omtalte medarbetaren menar att detta är en privat person och det syns jag är viktigt att understreka att det inte är varför de omtalte felarna handlar om en tid då vedkommande var ansatt av politiet alltså en stark maktposition där genom den maktutövelsen politiet ju har rådighet över. Och i tillägg nu när man har en central roll i på ett uppdrag från det offentliga en sån typ av sak så menar jag det är helt legitimt att kunna omtala detta syns jag är viktigt att påpeka. Jag menar också i tråd med uttalelsen att disse upplysningarna om den gamla saken och den konkreta kritiken är upplysningar och anklager som utlöser rätten till samtidig mötegåelse. Och så är ju tillsvarsrunden här att det blev tagit kontakt men de konkreta så långt jag har i alla fall sett av materialet så blev inte de konkreta upplysningarna förelagt. Hoppas att vedkommende avviste egentligen och svarade konkret, hänvisade vidare till firma och så blev det konkreta förelagt. Och det har vi ju varit inne på i ganska många saker tidigare. Det gäller var enkelt upplysning överför den som är utsatt för de anklagene. Och det är väl här på något sätt problematiken uppstår i första omgång. Tänker jag, det leder väl då nettopp över till detta med kildebredde som igen då förer till utelatelser som också uttalelsen bygger upp till. Så i huvudsak så är jag enig i det som ligger upp. Det jag gärna kunde tänka mig att se lite mer på, det är detta avsnittet om 4.1. Hvor det står videre, mener utvalget at fremstillingen er noe tydelig og så videre. Og for meg så er det helt tydelig når jeg leser denne saken, hvorfor dette trekkes frem. Og det er fordi det er fremmet sterk kritikk med påstander om hvordan metodikken i denne nye granskningen er gjennomført. Og så har man da kilder som mener at metodikken her är kritikvärdig på samma måte som det var för 20 år sedan. Så för mig så framstår det helt tydligt. Och det kunde jag gott tänka mig att höra lite mer om, men det ändrar försöket inte innehållet, men jag kunde tänka mig att se på formuleringen. Tack. Ja, för det är ju inte konkluderat med någon kritik eller något brudd på 4.1 här då, det är bara hänvist till i texten. Vi kan ta en liten diskussion om det efterpå. Jag tänker ju egentligen att ofte så liker jeg at vi tar noe innledende først, og så går punktvis fram, men 3.2 og 4.14 henger jo ganske tett sammen her da, sånn at med mindre det utkrystalliserer seg sånne klare problemstillinger, så tar vi overordnede runde, og ja, dere kan få si det dere vil innledningsvis da. Gunnar? Ja, i utgangspunktet synes jeg det er veldig bra at redaksjoner bruker ressurser på å gå gjennom den typen granskinger, for det har grepet om seg og er en måte å sette et slags sånn godkjentstempel på forskjellige typer aktivitet som ikke er etterprøvbar på samme måte som en rettssak, men det er gjerne jurister og advokater og revisorer som får en veldig stor, de får en veldig stor autoritet, og det er viktig å gå gjennom hva det er de egentlig, hvordan de opptrer, for de er jo gjerne betalt til en av partene, og trenger ikke nødvendigvis å få mye mer vekt og autoritet enn det partenes egne uttalelser gir. Men så
Så her er det altså, journalisten har ikke gjort det godt nok jobb, og det er litt påstand mot påstand, men det er når altså da denne kilden i referatet eller i tilsvarende så fremgår det at den tidligere politimannen sa at det er vel ikke meg det er rettet mot personlig, og ber nettavisen ta kontakt med arbeidsgiver. Og det viser jo at han ble ikke ordentlig konfrontert med hva det var hva det var saken gjaldt. Så hvis og da henger igjen 3-2 og 4-14 sammen, hadde journalisten redegjort ordentlig for hva det var han jobbet med, så ville han både fått et tilsvar, og han ville ha fått tilleggsopplysninger som kunne satt saken i et annet lys. Så for meg er det en veldig bra konklusjon med brudd på 3-2 og 4-14. Ylva? Jeg støtter også den innstillingen som kommer her. Det er jo et viktig tema som blir tatt opp her av Nettavisen. Men samtidig, de to tingene som jeg så på som særlig viktige her, det ene var, som flere har vært inne på, altså det er ikke tilstrekkelig å gi en slags generell samtidig møtegåelse, eller en samtidig møtegåelse bare på deler av omtalen. Og her virker det jo da, som ut fra den informasjonen som foreligger, at de ikke har presentert vedkommende med det som var kjernen i artiklen. Så det mener jeg er problematisk. For samtidig møtegåelse, det blir ikke ivaretatt hvis man bare presenterer deler av omtalen. Og det henger også da sammen med det som altså, kanskje burde vært et utvidet faktagrunnlag i artiklen. Og når avisen da kommer tilbake igjen og sier at altså, de var ikke kjent med det var ikke kjent med informasjonen om denne politimannens eller etterforskerens rolle i det videre arbeidet. Det burde de nok ha vært kjent med, og det ville de nok ha blitt kjent med hvis de hadde gjort en ordentlig jobb med samtidig møtegåelse. Så jeg synes at dette er en ryddig innstilling som jeg støtter. Stein? Ja. Kjernepunktet her er 3-2, og jeg mener det er det som er det mest opplagte bruddet for meg, at man ikke har opplyst om ja, de korrekte omstendighetene rundt denne nye avhørsmetodene, eller arbeidet med de nye avhørsmetodene og den gamle saken som da Nettavisen skriver om her. Jeg er i likhet med, var det Ellen som snakket om 4-1 her, relevansen av den gamle saken, det avsnittet i uttalelsen om det, synes jeg er litt, jeg er ikke helt 100% fornøyd med det, fordi den kunne vært relevant, denne saken, hvis den hadde vært utfyllende. Så jeg mener at den kanskje bør endres litt grann, helt hvordan må jeg tenke litt mer på. Når det gjelder 414, så er her er det jo påstand mot påstand. Problemet er jo at det henger så tett sammen at man burde vært, at journalisten burde ligget enda mer på for å få fram sitt poeng, nemlig at dette dreier seg bare om deg, liksom, eller veldig mye om deg. Og at det er den og den saken, og da må man kanskje ikke bare nøye seg med en muntlig samtale, men sende det skriftlig. Og gjøre det helt på det rene at her er saken, liksom. Det er dette vi skriver om. Så jeg støtter vel også det som andre har sagt her og i uttalelsen, at det også er brudd på 414. Og så merker jeg meg at det fortsatt ikke er lenke til Rakles leserinnlegg i artikkelen, selv om det nå har stått ganske lenge. Så det er liksom, det er flere ting her. Selv om det er bra at de slapp til hans tilsvar, så er det fortsatt ikke lenka til den. Altså. Erik? Ja, for å starte med innstillingen, så er jeg også enig i den. Når man snakker om relevans her, så klarer ikke jeg å se at det er noen relevans i det hele tatt. Det eneste jeg kan tenke meg er at grunnen til at man har tratt frem dette, det er for å diskreditere etterforskeren på et eller annet vis, og det synes jeg er et overtramp, rett og slett. Så jeg ser ingen relevans
i det hele tatt. Så jeg støtter innstillingen og synes den godt formulert. Ellen, du sier at du har et forslag til tekst på dette punktet med 4.1. Ja, det var jo å diskutere det nettopp. Nå har jo Erik da sagt noe helt annet. Han mener det ikke er relevant å ta opp en sak. Altså, for meg så blir det da når jeg leser, hvis det ikke skal være relevant å ta opp den saken, da sier vi jo samtidig at denne saken skulle aldri ha vært lagd. Det er jo det vi da sier, og det blir for meg litt problematisk. Fordi det er jo det som er hele inngangen, hele vinklingen, det er det som er det på en måte gjennomgående. Det er at man har sett at det har vært en problematikk tidligere, og så sier man at det er en problematikk nå, og så trekker man paralleller mellom det. Og så da mangler man disse opplysningene som på en måte balanserer inntrykket. Men alternativt så kunne det jo ha, men det fordrer jo igjen da, om folk mener at de har oppfattet at det er tydelig eller utydelig, men for meg så kunne det være et alternativ der hvor det står at det i fremstillingen er noe utydelig hvorfor den eldre saken er relevant. Noe sånn som at utvalget merker seg at den tidligere saken ligger 20 år tilbake i tid, og gitt kritikken som fremmes i forbindelse med den nye granskningen, finner PFU likevel omtalen saklig, altså et eller annet i tråd med 4.1. Noe i den retning kunne vært for meg et alternativ, jeg vet ikke hva andre synes. Ja, vi har nå hørt ut størstedelen av utvalget. Jeg vet ikke om du har noe du vil si generelt, Melissa? Ja, det var ikke sant, disse to sakene i sammenhengen. Jeg var usikker på om jeg skulle si noe i utgangspunktet på den ene, og kanskje da heller ikke på den andre. Men jeg vil si det at for meg så synes jeg av hele sakskartet så fremstod denne her som mest grundig. Mest sånn oppbyggende med hensyn til semantikken i den uttalelsen. Så jeg støtter den egentlig sånn som man foreligger. Jeg tror etter å ha hørt utvalget at alle er enige i konklusjonen med brudd på 3.2 og 4.14, og det er jeg også selv. Jeg synes det har vært sagt veldig mange fornuftige ting, og jeg følger sekretariatet i argumentasjonen for disse bruddene. Når det gjelder det avsnittet som går på 4.1, så er jeg egentlig enig med Ellen at jeg synes heller ikke det er så veldig utydelig hvorfor dette dras inn nå. Og jeg mener også at det er presseetisk innenfor å omtale det forholdet som ligger 20 år tilbake i tid. Så jeg hadde før Erik tok ordet, så hadde jeg egentlig tenkt at kanskje vi kunne bare droppe hele det avsnittet. Med mindre, det er veldig viktig for oss å svare opp akkurat punkt 4.1 da. Men det fatter jeg vel egentlig ikke, når dere hjelper meg da, fra sekretariatet, om det er en veldig stor del av klagen som går på 4.1. Men jeg tenker det vesentlige her for vår del er jo 3.2 og 4.14. Så med mindre du tenker, Erik, at det er veldig vesentlig å ha med at vi stiller spørsmål ved relevansen av den saken. For det er jo som Ellen sier, hvis vi mener at den var så irrelevant at den ikke kunne omtales, så kunne på en måte ikke hele saken vært omtalt. Og der følger ikke jeg en sånn type argumentasjon. Da. Jeg synes at Gunnar sa noe veldig fornuftig og bra om at det er fint at pressen setter fokus også på såkalte granskere og deres rolle og eventuelle fallgruver de kan gå i. Og det er jo det man har prøvd å gjøre her, men så har man på en måte hoppet over 20 år i tid og sagt noe som var riktig for langt tilbake i tid siden, men hvor man ikke får det hele bildet da, fordi at han har jo nettopp erkjent sine feil og vært med på å endre avhørsmetoden i politiet. Det er et ganske stort og omfattende, også kjent arbeid da, for offentligheten. Så der mangler det jo på en måte ganske mye i historiefortellingen. Så jeg tenker at vi kan diskutere om vi bør ha med noe rundt det avsnittet. Og nå ser jeg at Trude har kommet med et forslag til redigert avsnitt. Der står det: videre er utvalget enig i at henvisningen til den eldre saken da, må det være, kan være relevant å trekke inn, men utvalget forstår samtidig at klager reagerer på vinklingen når omtalte gransker ikke har fått mulighet til å uttale seg. Utvalget vil likevel på generelt grunnlag minne om at mediene skal vektlegge både saklighet og omtale i innhold, omtanke med det i innhold og presentasjon. Er det en tekst som vi kan forenes om? Bra. Det er fint, Trude. Da foreslår vi å ta det inn, og så har jeg bare en liten ting til
tekst i neste avsnitt, fordi at der står det ut fra det som har forelagt PFU, det imidlertid mer problematisk at nettavisen tilsynelatende ikke har gjort nok for å sikre en mest mulig korrekt fremstilling. Vi må vel kanskje ta vekk tilsynelatende da, for det er vel at, at nettavisen etter utvalget syn da, ikke har gjort nok for å sikre. I og med at vi feller på dette, så mener vi vel at det ikke bare er tilsynelatende. Ylva? Ja, Annik, jeg hadde bare en kort kommentar til det som var utkast nå. Altså, jeg tenker vel at det mest relevante er ikke at med utvalget forstår at klager reagerer på vinklingen og omtalte gransker ikke fått mulighet til å uttale seg, men det vil egentlig mer at nettavisen her ikke setter ting inn i sin sammenheng. De refererer til den eldre saken, og jeg mener at det kan være relevant, men problemet oppstår jo når de da utelater å si hva som skjedde i ettertid, altså hvor denne granskeren da har vært med i å utarbeide disse nye avhørsmetodene. Så det er ikke så mye at han ikke har fått uttale seg, men det er mer at de ikke har fått med seg hele sammenhengen. Så jeg ville helst tatt med det i stedet for at det her var mangelen på at klager fikk uttale seg. Skjønner du hva jeg mente nå? Ja, jeg tror det. Det kommer vi jo egentlig til i neste avsnitt. Ja. Gjør vi ikke det, Trude? Det er jo hele fremstillingen å reagere på. Ja, det hele. Jeg tenkte om det, vi kanskje må flytte litt opp ned på ting. Da. At vi må flytte det lenger ned eventuelt. Men jeg, vi kan se på det igjen med pause. Så tar vi den endelige... Er det en... Jeg synes det er en god løsning. Du har jo fått signalet fra utvalget på dette punktet, og så er jeg sikker på at vi finner en tekst du kan enes om. Uansett så er konklusjonen at nettavisen har brutt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14 i Vær varsom-plakaten. Vi tar først opp uttalelsen som går på saken EU mot nettavisen. Vær så god, Trude. Ja, der var det dette 4.1-avsnittet som er omskrevet, og med omskrivingen med innspill fra Ulva til syst sitter, så prøvde jeg å redigere det, så det avsnittet har jeg flyttet ned her, så jeg lurer på om jeg bare bør lese det litt, og så det er jo ikke gjort noen endringer de to første avsnittene, men overgangen da fra andre til tredje avsnitt måtte endres fordi 4.1-avsnittet stod imellom der. Så der har man bare skrevet ut fra det som er forelagt PFU, finner utvalget det videre problematisk at nettavisen ikke har gjort nok for å sikre en mest mulig korrekt fremstilling gjennom Vær varsom-plakatens 3.2. Og så går det videre om 3.2 her. Og så har jeg puttet det inn før neste siste avsnitt. Sånn at jeg kan lese de tre siste avsnittene. Journalistikk handler om utvelgelse, og mediene kan aldri fortelle alt. Det er imidlertid sentralt at mediene ikke bare omtaler opplysninger som underbygger egen vinkling, men også det som kan tale imot. Selv om enkeltdeler ikke nødvendigvis er feil, vil noen ganger utelatelser og fravær av informasjon likevel kunne bidra til ubalanse og et uriktig helhetsinntrykk. Etter utvalgets mening har det skjedd her. PFU forstår at klager reagerer på manglene i fremstillingen, men mener likevel at henvisningen til den eldre saken ikke var usaklig og irrelevant. Utvalget vil likevel på generelt grunnlag minne om at mediene skal vektlegge både saklighet og omtanke i innhold og presentasjon, jamført med varsomplakatens 4.1. For øvrig merker PFU seg at klager henviste nettavisen til annen omtalt part for korrekt informasjon, og at han påpekte feil og mangler i et oppfølgende innlegg i nettavisen. I innlegget ble det lenket til den tidligere artiklen, og innlegget bidro slik med å balansere og korrigere bildet som var tegnet gjennom nettavisens egen publisering. Det veier likevel ikke opp for manglene i nettavisens egen journalistikk. Nettavisen har brukt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14. Ja, er det noen som har noen innvendinger mot den teksten? Det er tommel opp fra Ylva. Jeg tolker stillheten til at vi kan slutte oss til dette. Takk skal du ha, Trude.